10 pasninger innad i laget. Går ballen i bakken, så kan hvem som helst ha den. Dere begynner å telle på 0. Så skal jeg ha litt sånn i forhold til deg. Du skal være i området bak de gule kjeglene der. Der kan ingen av dere andre gå. Og får du ballen dit, så kan du ta den der, selv om han går i bakken. Så du er begge lag. Okay.